Det er en ny tirsdag med VZ2M fra Bjerke Trabane og en rekke gode hester på plass, Anders. Allerede i VZ2M 1 for Tangeborg kan være klar for elitkampen og skal spisse formen mot det her nå. Ja, det er nok Norges beste kalvblods hest for tida, selv om det ikke ble seier i Jakob Meiers pokalløp sist og satt der langt bak og levert en solid langspurt, men klarte aldri å fange Trollsolen. Gerken sitter ryggleder. Han fikk et småtungt løp, Tangeborg, men han står på fint og fått det beste sporet. Lynrask fra start. Stumdefyr har prøvd å hente en lengde på Tangeborg tidligere. Det har han ikke klart, og da er det vel mye som tyder på at Tangeborg sitter tidlig tett og leder dette løpet hele veien. Det skal bli spennende å se fire Brennodin. Jeg synes han leverte en veldig fin årsdebut på Biri, så skal det bli spennende å se hva han kan mot noen av de aller beste. Stallansatte skal ut i V75 2. Er det oversiktlig eller åpent? Smååpent. Det er en del vinnerkandidater i V75-2. Nummer 9, SMK Salmon, gikk et greit løp på Momarken sist, så er vel kanskje den som er best på kapasitet. Men jeg synes nummer 5, Query Tile, er litt spennende. Fikk en veldig tung tur i EM for damer sist, og solgte seg egentlig dyrt, så det var et positivt løp av 5 Query Tile. Og Patrick Larsen, han er jo med og hevder seg i slike løp. Nummer 3, Lowart CD. God til seier. Sist, en Mona Simone, rask fra start, kan jo få et veldig fint løp, og så er jeg veldig spent på hva nummer 2, Viking Classic, kan i sin årsdebut. Jeg gjorde kun 2 starter som treåring, men vant begge 2. Monterløp har vi i V75, 3 Bills Man. Han har vært toer i Oslo Grand Prix, skal gjøre sin første start i Monté. Og så har vi Custom Cheval, som har vært ute i Monté før, Anders, men ja. Det gikk ikke så bra. Nei, det gikk ikke bra. Han var ikke noe spesielt god i det løpet der, det ene Monterløpet hesten gjorde, men det er en god stund siden. Jeg tror at hesten er mye bedre form nå enn sist han gikk med sal. Lik så du sist på klosssjoen, og sulkyformen er i hvert fall strålende skvetter unna til slutt. Jeg forelagte selvfølgelig at Gigant Demerli galopperte til å begynne med, men han er i flott form, Custom Cheval. Jeg synes han gjorde han også et veldig godt løp som toer bak Great Tricks på Jarlsberg gangen før. Spennende selvfølgelig med Bills Man. God i fjor, hatt en slett sesong i år, men når den blir tatt ut i Monté, så forventer vi at den gjør et bra løp. Står i innerspor, dyktig rytter. Det er sprint, finne forutsetninger for nummer 1 Bills Man. Normalt sett skal løpet dreie seg om disse to hestene. 6 Valor Kronos fungerte bedre sist på Varje Orkla Arena enn den gjorde gangen før på Bjerke. Den har jo vært veldig god med sal innimellom. Likte ikke innsatsen nest siste, selvfølgelig. Så for meg så blir det 1-4. Sprint er det også i V75-4, og hvem har de fine forutsetningene her? Det er nummer 3, Kind of Steel. Han har framspor. Den verste konkurrenten, nummer 9, Black Tactical, har fått annen rekke, og det kan bli løpsavgjørende. Så jeg tror nummer 3, Kind of Steel, har en god mulighet til å vinne. Enkel seier i den neste siste starten. Sist på Åbli så ble det veldig langt fram, og det ble feil underveis. Jeg synes hesten gjorde et godt løp også da, med et bra startspor. Ganske bra æren fra start, så jeg håper at nummer 3, Kind of Steel, i hvert fall ender foran nummer 9, Black Tactical fra start, og det burde være gode muligheter for, og da tror jeg at 3 Kind of Steel har en god mulighet. V75-5, et kaldblodsløp. Hva sier du om forutsetningene for nummer 12, Keise Seko her, da, som har mange å runde? Han har mange å runde, og han gikk vel helt greit på Momarken sist, så jeg trodde kanskje at hesten var noe bedre enn det han viste der, og fått et dårlig startspor. Nummer 3, Vivar, er jo i flott form for tida. Gikk et veldig bra løp sist. Han var nær ved å tape i den fjerde siste starten på Jarlsberg. Etter det så har han vært langt bedre. Tape for Arding, bare Mattis tredje sist. 12 Keiser Sjeke er nok vel så god, men har et dårlig startspor. 7 Borautor er bra. Sliter litt med autostart Borautor. Det er ikke alltid han går i trav. 5 Maskefaks er bra. Og så har vi nummer 9 Stasbrag, som er mer enn god nok hvis han skulle funke. Det ble litt ruglet i aksjonen til slutt i det løpet som Keiser Sjeko var fjerde sist. I det løpet der så ble nummer 9 Stasbragd nummer 5. V75-6, det er et sprintløp, og The Way I Talk Oss imponerte voldsomt sist. Men nå på innsiden, Anders, så står det en ny import fra USA til Frode Hamme, Take My Name, og så er Bo Westergaard på plass med Hurricane Hydrup. Hvordan leser du løpet? Nei, det trenger ikke å bli noen enkelt tur dette her for The Way I Talk Oss, som leverte karrierebeste i den siste starten, men da satt hesten tidlig i tet og fikk dirigere og vant da på en sterk tid og så riktig morsk ut for dagen. Hurricane Hydrup, vi så hestene til Bo Westergaard på søndag, hvordan stallformen hans er, så den må tas på alvor, og det må jo selvfølgelig også nummer 6, Take My Name, som debuterer og får stå som en stor outsider. Går man enda lengre, så er det 5 Symphony Classic, som er veldig kjapp ut. Hun galopperte i en trang situasjon sist, men har egentlig gått ganske god løp, og det er Thor bak Lexi BR gangen før, med litt krefter igjen, og synes også ut som var god da hun vant helenkelt på Momarken tredje sist.
V75-7 er et hoppløp under 700 000, og det har samlet en rekke gode hester på plass. Hvordan ser du på det? Det er et veldig fint løp. Jeg tror nummer 8 Tipsy Bartender er best i løpet, men har jo samtidig fått det dårligste startspår. Jeg synes Tipsy Bartender var utrolig bra i årsdebuten sist. Hadde ikke startet på mange måneder, og da tillegg på nummer 9 Karsmina Bær, som vant det løpet der. Christian Malmin dro steintøft unna i tet og gjorde livet surt for tilleggshestene. Tipsy Bartender fram utvendig, står på fint. Vi ser også Only But Kind To Me gjør et bra løp bak der, og så er det jo hester som absolutt jeg kan gjøre seg gjeldende her. Nummer 5, Gabby Kyskår, Thor bak Ty Brookling, Aksel Jensens hoppavdeling sist. Vi har 10, Kim Beer, som er best hvis hun får spare speeden. Ikke enkel å vinne med. 12, Dixie, Chic Hanover, kanonfin mer. Karsmina Beer, tøffere ute nå. Electric A er ikke enkel å vinne med, men det må bli voldsom kjøring skal hun komme inn i matchen. Men et veldig fint løp i Vestøven-finalen. Og skal du være med og spille V75 til Bjerke, så er det innleveringsvis klokken 19.00. Lykke til!